Allora. I know you moved on to someone new. Hope life is beautiful. You were the light for me to find my truth. I just wanna say thank you. Leaving. Ta på disse for denne vloggen, ja. Oh ja, jeg og ass. Se på den noen der, da. Den har jo ikke dør engang. Den skal helt sikkert der. Den alltid på do. What the fuck? So told her I had to go. And I know it ain't pretty when our hearts get broke. Too young to feel this old, watching us both turn cold. Oh, I know it ain't pretty when two hearts get broke. Yeah, I know it ain't pretty when two hearts get broke. I hope someday we'll sit down together and laugh with each other about these days. Hi, good morning. Today is Sunday. We are free. We are going to beach. I går så... Var jeg ikke hjemme før klokka 5 på kvelden? Fra natta? Jeg tror aldri jeg har vært våken så lenge hele mitt liv før. Nå skal vi til Kleopatra-stranda i Jørlandet. Det er egentlig hjem på torsdag, men vi har ikke lyst til å bli her en uke. Jeg gleder meg til Selin skal ta den tatueringen. Hei, min mammut. I think they know now. They know? Yeah, you will say it every time. You're like, hello, I'm Mahmoud. I'm lucky boy, I'm with two angels. That's... Han veldig heldig. Det som gøy, vet du, med at vi i Tyrkia, og at de ikke skjønner norsk, det at nå kan jeg bare sitte og snakke dritt med han. Og han skjønner ingenting. Skjønte du? Nei. Jeg forstår ikke. Han en farlig kar, ass. Fordi han skjønner jo faktisk. Ja, jeg forstår litt. Hva sa jeg da? Hva? Hva sa jeg? Ingenting. Al sana yarak yala. Oh my god, shut up. I'm not working. Sink Benny! Neida. You say fuck me. Rar kar, ass. Hva ser du? I said you are very cute. Nei. Nei. Ja, så nå skal Selin ta tatuering, og jeg gleder meg så mye, fordi det skal dere se snart bort. Der Selin og den nye kjæresten hennes. Se så søte de sammen. De så søte, ass. Nye kjæresten hennes. Hey! Merhaba. Merhaba. Ja, Josef. Elena, hva er det, Ergen? To show for it now. And I know it ain't... Allah Allah! Allah Allah! When the fire burns out, calling me when I'm drunk, remind me of what I've done. And I know it ain't pretty when you're trying to move on.
det som er greia akkurat nå at vi skal spise nattmat. Og vi skal ikke spise Mac'eren, eller Burger King, eller kebab, eller noe som alle andre skal spise. Nei, for vet dere hva vi skal spise? Vi skal spise suppe! På en restaurant! Reminiscing on those past days, I thought you didn't know my last name, but that changed. And I traveled around the world, think where you living at now. I heard you moved to Austin, got an apartment and settled down. And every once in a while, I start texting, write a paragraph, but then I delete the mess. Nå skal vi på bazaar. Da den siste bazaaren før vi skal hjem. Think about you like a pastime. I could cry you a river, get you baptized. Oh, I wasn't ready to act. Jadakus. Jadakus. Det betyr X. X? Ja. Jadababa. Jadababa. Det greit. Kalt meg heks. I used to always think I'd get you back right. They say that things fall apart. We were gonna move to Brooklyn, you were gonna study art. Love is just a tool to remind us who we are and that we are not alone. Han solgte til oss caps. Ja, sa han at du var rar? Rar, ja. Også deli. Det var rart du sa du var rar. Ja, ja, det er rart. Du sier også? Du sier også jeg er rar? Ja. Ok. Deli kız. Jadu kız. Det er ikke noe pent å kalle meg for heks. Nå skal vi snart dra hjem. Jeg har pakka. Litt i hvert fall. Og jeg har funnet ut at jeg har 8 par sko. Og at jeg har alt for mye overvekt, så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med det her. Det er 2 timer til beste reise, og nå har vi tenkt å gå ut og legge oss i bassenget. I stedet for å pakke og fikse oss som andre mennesker hadde gjort. Noen drakk en hel fiskebolle i går. Alene. Der er en veps. Ja, hun må. Det er nok. Jeg kan hilse.